God morgen, god morgen, god morgen. Eller, det er ikke akkurat god morgen akkurat nå da. Sitter på stranden nå. Jeg fikk ikke tatt introen i tidligere i dag. Så da kommer det nå. Så velkommen til denne videoen. Det er ikke så mye som skal skje i dag. Det var Liseberg i går. Jeg er enda sliten etter det. Og sånn er livet. Nå kommer det til å komme litt klipp av når jeg bader og etc. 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 Vi kommer tilbake igjen fra stranden. Og nå skal vi... Hvorfor kommer det folk hele tiden når jeg tar av kamera? Irriterer meg så sjukt. Jeg kommer tilbake igjen fra stranden. Jeg har vært og dusjet. Hvor skal vi nå? Vi skal til butikken. Hvem ser på veien her bak her nå da? Nei, du! Ja, nå er det kveld. Jeg har ikke... Du må gå og bytte bleier nå. Du snakket nettopp om det. Gå vekk. Nei. Vet du, hvis du skal holde på sånn som det er, da får du gå og legge deg. Gud, folkens, det er kanin. Oh my god. Hei, kanin. Hei, Gud. Det er vilt kanin. Kanin. Det er jo to stykker. Hallo, stopp. Vent. Hei, stopp. Hallo. Stopp! Ikke gå! Hva i alle dager? Hei du! Ha det! Look at you! Du tør jo ikke gjøre noe nå. Gå vekk! Nei vel, bare vær sånn du. Ha det! Hva?